Leaving New Vegas, baby. Är det några som är med oss? Heading to Hoover Dam. Sånn 250 kroner her borte. Sånn. Så slår jeg lønnsbokspetter. Hæ? Du slår jeg lønnsbokspetter. Hva skal vi? Jeg går fin her da. Please. Men det er klart ikke. Hva skal du stå? Hæ? Jeg kan ikke bytte bare denne her. Ja. Kan jeg finne? Nydelig. Spennende. Pappa, hvordan skal jeg ha malt på krøtt på sånn? Jeg kan kun mer. Ja, jeg kan kun mer.